Ok, Bergen. Har dere fortsatt det bra? Ok, neste sang vi skal synge er Without You, og da vil vi gjerne at alle sammen skal bli med å synge. Vil dere det? Kan dere Without You? Kan dere det? Ok. Okay, det kommer til å bli utrolig gøy. Vi stoler på dere. Dere er jo tross alt den beste fansen. Her er Without You! Ja. Det er fint å se at det er så mange som har kommet. Fint vær, da. Ja, helt perfekt. Yeah. Vi har noen tekniske problemer, men jeg håper dere fortsatt har det bra. Men her er det vært. Ja, skal vi ta en runde stensakspapir? Ja, vi kan godt ta det. Ok, greit. Er dere klar? Runde stensakspapir. Ok, første mat til tre. Okay. Nei, bare én gang. Én gang? Ja. Ok. Første gang vi gjør på scenen, og det er jo Bergen. Så, stensakspapir. Stein, saks, papir. Stein, saks, papir. Ja! Her er Without You! Vi må synge. Is it over? I just gotta know. Yeah. Oh, cause I'm reaching. But where did you go? You don't know what you got until it's gone. Oh, oh, oh.